Hei alle sammen. Løsne hjulfesteboltene. Bruk en pipenøkkel nummer 21 og en kombinøkkel nummer 21. Fjern mutterne som fester stabilisatorstaget til stabilisatorkoblingen og suspensjonsavstiveren. Fjern stabilisatorstaget. Installer en ny stang, stram mutteren som er festet til stabilisatorstaget og fjær beinet. Bruk en pipenøkkel nummer 21 og en kombinøkkel nummer 21. Installer hjulet. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.